det her som vi tar seg om at merke sitt likam. Jeg husker om det mer. Det høye. Det hva det er. Det høye. Guds ord sier i 3 Mosebok at Herrens munner sier det sjálvur, altså, så vil det skriva nyer. De skulle ikke prenta merker på at det er likam. Ja, ikke prenta merker på at det er likam. Og det har sett i samband vi òsne forbundet til, eller sett så vi til at skjera så kjøtt for det deg. Og det er noe som man gjør i andre mening, til å si til noe antall ut i at merke det likam. Og jeg sa nemlig, Jack en tur, så sa jeg en bil, og mer og kordet forboi, han har tatoveringar etter armen. Det var nemlig sånne eventyra fuglar, eventyra fiskar, fuglar og fiskar og sånne. Og vi leser om det i Tja Esekiel. Ta i Israel var frafattel, hadde mala, ferfødt djur og alt fuglar og fiskar av veggene i tempelen. Her som der åtte tilbya herran, her tilbøder ferfødt djur og fuglar og fiskar og alt det der. Skapningen i stedet for det skapa ja. Skapningen i stedet for det skapa ja. Hev du se Esekiel, han visste jo hva Jack fyrir seg i tempel herrans. Hva er tempel herrans nu, jo til okkara likam. Det er Satan som vil vittløye og tøla folk til at matja seg ut og matja seg til. Og jeg studerer det, jeg hukte etter omkring video akkurat det her tatoveringar til gammalt. Til gammalt, helt gammalt, at det er mest lika mala av seg og ristu i kjøtt, ja, så skava og skaur og kordomaling og alt det her. Vi knøyvun, vi spuskun og stunkun som det stunk i seg og gjør det mindre av sitt likam. Og det var høytninga tjåna som gjør det til, og det hei alt hui vi andar, og det deg og djævla tilbyan og alt sort lorst a gjerra. Og så sier Herren som under tid skulle ikke skjera dikkara kjøtt eller prenta merker av dikkon. Det er mer nok. Det er mer nok. Og så sjalt om man sier, ja, men jeg får tatovera man større en kross, eller Kristus, eller en fisk, eller whatever. Navnen av bøttene tjatar, navnen av familien, navnen av ommo, appa ditt, og ditten datten. Hun var så gau ut, hun befyr der, og hun var en kristen, og tog kordet. Alt samalt en vittløying, fra byrjan til enda. At en vittløying. Det skulle være her nok at Guds munner sier tid skulle ikke. Og så skal du ikke mot og si at ja, man tar stendur gamla testamentet. At det er Moselev. Ja, man ikke okkon det bare til at prætik evangeliet. Og ikke anna. Alt anna kan gjøre det samme. Det er ikke så. Jo, det er det viktigaste. Men det som stendur Moselev er ikke utan tøtning. At det løser hva Gud vil. Og hva Gud ikke vil. Hva Gud vil takke og hva han ikke vil takke i. Det gjør det. Det løser Guds hjerte. Det gjør det. Og som vi leser først, det sender gjerningen av apostlene her, Seijan, Paulus sier det oppi av Mars hedje, vi høytningene her, grekkene her, at goddømmeren er ikke lykker, nøkron tjinstre, nøkron påfunde mans, eller som mer kan gjøre av list, du vorst. Det vil si, ikke nekka maleroi, ikke nekka symbol, heldur. Vi brukar krossen som Kristus symbol. Det er så ok at han er på kyrkjen og sånt, og kanskje hongur halsen av der. Men det prøver ikke for å riste han av til kjøtt. Du er ikke mer kristne for deg. Du er minne kristen. Du er minne kristen hvis du rister Jesus Kristus allmektig på reikjen kjøtt der. Du er minne kristen. Du gjør det med Guds bovun. Guds bov er at du skal ikke gjøre det her. Men hva vil Gud så? Hva vil Gud vi skulle ha oppi handene, eller oppi enden? Hvis vi skulle ha nekka? Det er nekka som vi skulle minnast. Og hva er det?
Det Guds år, Guds bo og så dere. Deuteronomion kapitel 6, fra vers 6, fra 6 til 9. Og hesi år som avbjøvet her henda det, skulle være i hjertatøynen. Gåim Guds året til hjertat, den klodde. Og du skal fralæra teg dåliane, bøtnentøynen. Du skal fralæra teg dåliane, bøtnentøynen. Og skal tala om teg, ta du sitter i husetøynen. Tala om teg, ta du sitter i husetøynen. Vi bor, nattra bor, tala om Guds år, tala om Guds år, tala om Guds år. Amen, tunne bøten, lær deg opp. Og ta du ganger etter veien, ta du ganger der en tur etter veien, da skal du tala om deg. En maver grever denne grøv her, råpa Guds år etter honom, djeila etter honom. Og ta du ligger nirre, og som det ligger, alt som du gjerst, og ta du ryser opp. Og du skal binda teg til å tekjene på håndtøyna. Og på håndtøyna. Binda Guds år, skriva det, du var korret det badlet inn og bind om håndtøyna. Og pakka det ut at du leste. Dette skal du minnast. Og det skulle være som pannobånd i middelen eietøyne. I middelen eietøyne. På pannobånd på ende. Og du skal skriva teg på dorastaver hustøyns og apostortøyne. Og på dorastavner. Og man fri horena, til man brukt i fargen. Alt de gamle husene her som tryggvande folk boer. Her var et vers om man fri hæs horena, og man fri hæs horena, ditten, datten. Og sjalt apostorene. Atlastane. Fyrir jeg minnast Guds år ble avmyntur, fyrir jeg akta, fyrir jeg elska god hver og hjertan hon. Og ta i Guds år så sier ta året som du skal minnast og gå med hjertan og akta og elska og fylja. Ta i ta sier det her at du ikke skal rista nekka på ditt kjøtt. Så misbryter du Guds år som du skal elska og gå med din hjerta. Ta du gjerst her. Tøy og være til kavhøyen høyendamur. Jeg får oss tatueringer. Det hva det det hva det alltid å være, og det hva det alltid verur. Det skøyt jeg godt eldur. Hun kavhøytene trøstje lost ente du erst. Så motar det møte. Men folk som hever at det her Arnda vil bli frelst, men som så blir frelst, og som så hever atlan lost prent og passe. Det er litt man færre, det nevner man ikke ved Norge. Men til tryggvande folk som talar fyrjasne her, det er fullt i skrap på. Bæg i hjertan og i høtten. Fullstendig han. Det er så mye som jeg vil si om at det er, og til min ærlige mening. Gjør så vel.